Valla bros, da har vi nettopp våkna, vet du. Da er vi tilbake i det der Minecraft-eventyret, og ja, jeg er Line. Det var litt sånn merkelig intro. Men sånn er det. Noen ganger blir det bare merkelig. Det er greit å være et original også. Men, jo, det var dette rommet her da. Tenker jeg burde bygge litt innover den veien der. Men da trenger vi en del mer sånn rød wool også. Så, det får vi ta når den tid kommer. Når jeg finner røde roser. Roser er røde, fioler er blå. Hvor er steinen? Den trenger jeg nå. Oh shit, ass. Jeg trenger i hvert fall stein. Der har vi litt. Ok, vi har litt grann. Skal vi opp og se hvor langt, hvor svært det rommet skal bli, da. Så blir det bra, vet du. Må ha det i hvert fall litt større her. Jeg vet ikke hva jeg skal ha her inne, jeg. Men det finner vi ut når det... Når det egentlig tid kommer, det også. Da sa jeg det igjen. Tenker jeg vil lage sånn der... Hvis det er klut nesa. Tenker jeg vil lage litt sånn peis-sted. Sånn når jula kommer, vet du. Da må vi sitte inn på foran peisen og chille, ikke sant? Det er jo snart jul, for faen. Ikke så lenge til. Det kan bli bra det, alltid gøy med jul. Jeg får julestemning nå allerede. Det er lenge siden jeg har fått julestemning så tidlig. Sånn er det når man har det bra for tiden. Det som er så digg å se at kanalen... Jeg har fått en del hjelp av folk nå, sånn andre kanaler og sånn. Blant annet så fikk jeg hjelp av... Eller mulighet av de der Norwegian Gamers å legge ut en video på kanalen deres. Så det merket jeg at jeg hjalp med en gang. Fikk en del nye subscribers, og da kan jeg vel egentlig bare begynne med å si velkommen til dere som er nye. Det håper dere liker det dere har sett så langt. Og det er mer å forvente, det er mer å forvente, for å si det sånn. Jeg tar og blokker her. Så... Da håper jeg at det nye, jeg tror det er sånn 15 nye eller sånne subscribers, så håper jeg dere har lyst til å fortsette å følge med på videoene. Og det skal jeg prøve å få dere til å gjøre også. Det er litt sånn moro nå, for at sånn før da, så har det vært, litt sånn slit å finne serier jeg kan lage sånt nå. Men akkurat nå så har jeg, de spillene jeg spiller, de har jeg kontroll over, og det virker som at det går ganske bra da, med de seriene jeg spiller. Nå har jeg jo denne serien her som kommer en gang innimellom. Dette er vel egentlig den serien som kommer mest sjeldent, da. Men så har jeg også Hitman-greia, den Hitman-engelske greia. Den liker jeg å holde på med. Det er sånn litt nytt og... Fresh prosjekt, da. Lenge siden jeg snakket engelsk. Jeg hadde en YouTube-kanal for lenge siden, der jeg snakket litt engelsk og sånn, men... når jeg fant en norsk YouTuber, så ble det litt mer interessant, da. Så... Det var litt kult å starte med litt engelsk igjen. Jeg har ikke snakket så mye engelsk på YouTube på en stund, så... Og jeg merker at det har blitt mye bedre, for at... erfaringsmessig så har jeg mye mer erfaring nå, føler jeg, for at det er jo... Jeg har jo lagd mye mer commentaries enn det jeg har gjort før, og... Ting har gått fremover, da. Jeg har fått mye mer feedback, og alt er liksom blitt mye bedre, da. Oi, her må vi rydde opp litt her. Så merker jeg at til og med engelske commentaries er mye bedre å lage nå for meg, så... Det er bare en ting jeg kan si, at alle som starter opp med YouTube, uten å vite helt hvordan man skal starte og hei på deg, og så videre, det er at man må liksom bare holde på. Du må øve deg på alt mulig, til og med YouTube, du må øve deg. Det går ikke over en dag. Noen har bedre utgangspunkt enn andre, men sånn, til syvende og sist så handler det bare om hvor mye du utvikler deg, og hvor, ja, og så videre og så videre. Så, må bare stå på. Det er ikke sikkert at du lykkes med den første kanalen din, og det er ikke sikkert at du lykkes med den andre. Det kan at det tar lang tid, det kan at det tar kort tid. Sånn er det. Sånn er forskjellig. Men vil du noe, så er det bare å stå på. Er det all den graven som jeg dyttet ned fra toppen her, sånn, tror jeg? Faen, det ser helt messy ut her nå. Men her var det ikke noe rose, i hvert fall. Jeg har nok av kull, så jeg gir ikke å bry meg om det kullet der oppe. Men det, jo, det trenger jeg stein, da. Men nå har ikke jeg tenkt over hva jeg skal gjøre heller da, i løpet av denne episoden her sånn. Det er litt sånn teit. Se på den lille hatten på toppen av huset der. Ser ut som noen skikkelig sånn high-tech villa, når jeg tenker på den. Sånn der... Vet du hva faen vi skal kalle det? Sånn der nymoden, sånn lys og fin villa. Ser ganske bra ut det.
Men får vi gå bort her da. Jeg har ikke lyst til å rote meg bort til skaven heller. Nå er jeg sånn helt usikker på hva jeg skal gjøre egentlig. Kan høste inn det som er her inne i hvert fall før vi... Oi, da er det bokhyllene. Jeg fikk tips om det. Men så har jeg glemt alt. Hva det var for noe. Det var sånn to stykker eller noe som skrev i kommentarfeltet. Takk til dere. Jeg husker ikke jeg navnet dere sånn i farta, men det er jo bare å sjekke i forrige episode. Da ser jeg det lett. Dette her er noe feil, vet du. Her må vi ha en sånn en. Og en ting er, vi burde egentlig ha dør her sånn, for sauene går inn her. Nå blir det mye bedre med en gang. Boom, boom. Yeah. Så, hvordan var det igjen da? Det var... jo, det var sånn der kuene har, sånn der leather. Var det det heter på norsk, da? Det er uvisst. Har jeg noe av det? Har jeg noe der, ja? Ok. Så var det dette papir da. La vel nede her det også. Da kan det være at vi får ned oss noe papir, vet du, og bokhyller, og... Men nå vet jeg ikke hvordan dette funker. Å, det var sånn, ja. Hæ? Hva faen for en merkelig stilling? Men da har vi 8 bøker i hvert fall. Jeg husker også man lager bokhyller, det. Så det går bra. Sånn! Vent da, jeg kan... Jeg må ha en del her. Det blir jo noen bokhyller. Ja, det ble bare 2 da. Men da har vi i hvert fall noe å begynne med. På rommet mitt. Det var det jeg snakket om, at jeg måtte begynne å dekorere her inne. Sånn. Jeg kan egentlig... Hvor er det bare... Ok, det er sånn da. Så hvis jeg setter... Gjør bare sånn da med en gang. Begynner sånn, begynner smått. Da ser det bedre ut enn om det ikke hadde vært noe der. Så kan vi ha den der på toppen. Det så jævlig dårlig ut. Det driter vi. Sånn. Jo, jeg må begynne på courtyarden her, sånn. Jeg tror ikke jeg fikser stein med en gang. Jeg tror det er litt sånn kjedelig, og jeg fikser mye stein. Har fikset mye stein på de tidligere episoden også, men hva skal vi gjøre i denne hagen her, tror jeg? Det ser helt jævlig ut her. Hva skal vi ha her, liksom? Jeg aner ikke, altså. Det kan være kommentarfeltet. Skriv hva vi burde ha i hagen her, sånn. Og hva vi skal ha her. Så skal jeg bare prøve... Jeg må prøve å lære meg den veien her, sånn. Hvordan jeg kommer bort til de der stedene og sånn. Det er jo 2 ravine her, så... Det er mye materialer og mye adventure... som vi ikke har fått med oss enda. Jeg kan egentlig bare ta knert i den kua der, sånn. For jeg trenger den der greina hans, den ledderen. Ok, så... Den veien her da, skal vi se hva dette her er til. Åh, er det hula her, ja? Er dette en sånn hule som stopper opp, eller hvordan er dette? Her har jeg vært før, vet du. Det var ikke noe her nede. Det var ikke noe her, ikke? Da er det bare å gå opp igjen, da. Jeg skal prøve å fikse cammen til neste episode, men jeg har ikke giddet å stresse med det for Minecraft. Det har ikke akkurat vært i hovedfokuset mitt nå for tida, dessverre. Det er bare sånn det er. Så, viktig å ta ned alle de der trebitene her, sånn at ikke træret bare flyter i lufta, som jeg har sagt før. Og jeg har ikke noe mer plass, vet du, det er jo bra. Det er best for meg at jeg finner den der ravinen der vi har det der lille skuret mitt, sånn at jeg kan ta og legge frem meg ting. Men den veien her, da. Det er visst nok mye lettere å komme seg til stedet enn å komme seg tilbake igjen. Merker jeg at det var mye vanskelig å se de der fakkelene på veien tilbake igjen. Men prøv litt hardere denne gangen her. Følg denne veien her. Det er en ku der borte også. Det var en sopp også. Ok, hvor er det herfra? Idiotisk av meg da, faen, jeg kan ikke se det der, ja. Ok, her må det gjøres noe. Her må jeg hogge litt. Det er ikke rart jeg ikke fant veien tilbake. Jeg tror det er typen det er der jeg stoppet opp også i tillegg. Hva er det jeg tenker med, liksom? Det er ikke bra. Sånn. Få noen jævla tre her da.
Sånn, vet du. Nå burde jeg kunne se den fakkeren der sånn på vei hit. Begynner å bli mørkt allerede. Jeg har nettopp våkna, jo. Sånn. Vet ikke hvor jeg går engang, egentlig. Det er helt umulig å se fakkeren, da. Åssen er det jeg holder på? Gikk jeg gjennom trærne på veien hit, eller hva skjer? Det er merkelige greier. Jeg må bare sjekke en ting. Jeg satte på, ja, det er på normal igjen, ja. Jeg føler det er lenge siden jeg har vært i noe trøbbel, skjønner du, så jeg måtte bare sjekke. Det har ikke vært så mye action på den serien der, sånn kan du si. Det får vi vel ordne. Tar deg, sånn, vet du. Ok, hvor er det herfra? Der, ja, da ser jeg ikke den heller. Det er viktig å rydde opp litt på den her greia her, Minecraft-saven. Men dette her er jo ikke dit jeg ville engang. Ja, dette var lok. Prøv å se om vi finner veien tilbake nå, da. Dette var mye surr, ass. Burde kanskje tenke på å gå hjemover når det er mørkt, egentlig. Sånn at jeg ser hvor fakkelen er. De tre her står i veien, da. Orker jeg ikke å ordne opp med noe, egentlig. Hva er det jeg skal hive fra meg, tror jeg? Kan hive fra meg... Stein, da, trenger jeg ikke. Får i hvert fall masse ved, så det blir jo bra. Men, faen, jeg husker det var et sted som den der veien kryssa, der hvor jeg liksom ikke... Der hvor det liksom skulle være to veier å gå, da, kan du si. Og der var du, ja. Nå blir det action, vet du. Fuck deg. Og enda en bak der. Oi, de tåler enda et ekstra slag nå. Det visste jeg ikke. Tåler fire slag nå med den der greia her. Sverden. Kommer den bak meg, eller da? Noia. Månen og greier, jo, det har jeg ikke sett før. Det er nice, ass. Bra at de endelig har fått tak i litt bedre detaljer her. Minecraft, ja, det som er også. Hver gang jeg spiller sånn, så er det en ny update. Så kan si at det er... Oi, ja, ok. Oi, ja, ok, krig! Løp! Man kan si at det er lenge fra hver gang jeg spiller det. Kommer til å fortsette sånn også, tenker jeg. Det kommer aldri til å bli noe veldig sånn... aktiv serie, dette her, sånn. Det er ikke sånn at jeg er så gira på Minecraft som back in the day. Men litt gira er jeg jo, da. Men da fant vi ikke den veien jeg ville, da. Jeg tror det er en annen fakkelsti jeg lagde. Faen, nå vet jeg ikke hvor den ravinen er i det hele tatt, da. Jeg har lyst til å finne den. Da er vi tilbake igjen her. Creepers overalt. Jeg får bare gå inn og sove igjen, egentlig. Jeg har ikke fått gjort en dritt enda. Faen, heller. Men. Får bare sove igjen. Gått 13 minutter, 14 minutter, og da har jeg ikke fått gjort en dritt enda. Håper ikke det blir noe dislikes for det, ass. Men faen, altså. Dårlig fantasi for tida. Kan begynne å tenke på... Jeg trenger å gå under bakken, for jeg trenger sånn obsidian, og så trenger jeg diamond. Vent da, jeg har jo diamond-greier. Jeg kan jo lage diamond pickaxe. Det kan være quest nå. Jeg trenger diamond-greier, sånn der obsidian, sånn at jeg kan lage helvetesport. Hører jeg der skjellet og bare brekker seg ute her. Legge frem all driten jeg ikke trenger å ta meg ned. Gunpowder, jeg kan trenge det kanskje. Trenger å lage noe dynamitt. Det er ikke dynamitt her under bakken. Det gjør sånn mens jeg er borte. Så må jeg ha noe mat også. Jeg må koke opp det her, ja, før jeg begynner å gå. Så må jeg lage denne diamond pickaxen, det er jo også noe jeg må gjøre. Sånn. Faen, det var litt digg å finne diamant for første gangen, da. Jeg glemmer det hele tiden, for jeg tror ikke jeg la det i sånn titel på videoen en gang, at jeg fant diamant. Det var ikke noe jeg tenkte på, egentlig.
Men da var den kista ferdig. Nå trenger jeg enda en. Bare gjør disse tingene her sånn mens det koker opp. Mens maten koker. Sånn. Så er det bare å slenge fra seg driten. Trenger den med tools. Jeg har, trenger ikke det under bakken i hvert fall. Spader. Jeg har nok av ting nå. Den der trenger jeg ikke ha med. Nå, idiot der, altså. Ta med nok av jern, så blir det bra. Kan legge frem halvparten her, kanskje. Sånn. Trenger ikke evig med jern akkurat nå under bakken. Hvordan har jeg laget dynamitt igjen? Hvordan var det? Det var sand, det. Det var ikke noe sand her. Ok, da blir det ikke noe dynamitt enda. Da kan jeg like gjerne bare legge frem med gunpowder, egentlig. Sånn, det burde holde. Da er vi på veien nede under bakken og tar den turen her. Jeg lagde jo denne tunnelen her som var dritlenge siden, husker jeg. Få se hvem nivå vi havner på, da. Det var en dungeon. Hvordan har jeg gjort dette igjen, da? Tror ikke jeg går ned der nå. Siden jeg har vært den veien der sånn, så kan jeg begynne å gå denne veien. Y, det er nivå. Ok, vi er langt ifra å være der jeg vil være. Vi trenger å komme ned på nivå 15 og sånn. Det er der vi kan finne diamanter og all mulig annen drit. Og fakler, det tenkte jeg ikke på, men det, ja, det har vi nok av. Har nok av materialer til å klare meg under bakken akkurat nå. Så det skal gå bra. Tenkte egentlig på at jeg kunne spist litt nå, da, sånn at jeg ikke dæver med en gang. Fyll opp livet. Jeg vet ikke helt også hvor mye jeg liker, altså jeg har spilt Minecraft siden betaen. Og jeg vet ikke helt om jeg liker det at du må spise for å overleve, fordi det er litt stress, men det er jo et bra fantasi da, å finne på det. Men jeg vet fortsatt ikke om jeg liker det så veldig. Jeg trenger å plassere de der spadene litt mer taktisk her. Sånn. Gravel er noe drit. Men i hvert fall kommer vi ned på nivå 15. Ok, nå har vi allerede finnet et eller annet. Så om jeg kan grave rundt her da, se om jeg kan komme meg ned uten å falle langt nede der. Lage en annen trapp. Å, gull. Det er jo ubrukelig. Med mindre om å finne opp et eller annet du kan lage med gull, så pleier du alltid. Å, er det diamant? Er det grønt da? Hva er det for noe? Emerald. Ok, den er ny. Den har jeg aldri sett før. Det var kult. Jævlig kult. Jeg har egentlig aldri sett jern og gull i samme sånn klinge heller, så det er også ganske nytt, tror jeg. Ja, men det liker jeg da. Emerald, jeg vet ikke hva jeg kan lage med det. Jeg vet egentlig ingenting, jeg. Det er vel helt det er litt sånn utdatert når det gjelder Minecraft, egentlig. Hører jeg driver og knurrer under her, da. Zombien her, altså. Kan ikke bare sitte fast i vann der, da. Jeg må samle disse her materialene her. Kult med emerald, da. Jeg skal lese opp hva jeg kan lage med emerald etter denne episoden her, sånn. Dere kan jo også si det i kommentarfeltet, da, som vanlig. Så trenger jeg hjelp med alt mulig. Er det et spill jeg ikke er noe god i lenger, så er det dette spillet her. Men anyways, let's get down here, down dirty. Knappet han her i zombien. Ok, sverdet mitt, det ble borte. Da får jeg banke ned her da. Sånn. Enda mer zombier, og jeg gjorde ikke sverdet klart heller. Faen. Sånn. Nå tåler du 4 slag nå, alle sammen, jo. Først var det 3, det husker jeg da. Jeg husker hvordan det var før, jeg bare husker ikke hvordan det er nå. Eller jeg vet ikke hvordan det er nå. Jeg fant emerald ved jern, altså jeg har lyst til å ta ut alle de jernene jeg kan, sånn at jeg kan finne flere emeralder. Jeg vet ikke hva det heter på norsk, jeg. Emerald høres litt feil ut, egentlig. Nå hadde for levelet av blokker og nå, jeg tror jeg har sagt det før, og jeg bare glemmer hva jeg sier til meg i det spillet her, sånn.
Kan jeg kalle det for lok med lyne, Minecraft. Men så lenge det kommer en episode 9 og ned, så håper jeg det er greit nok. Ok. Føltes som at vi har en sånn adventure som kommer nå. Litt eventyr under bakken. Hvor er emeraldene? Oi, ikke snikk deg på meg. Fy faen. Helvete. Men det er lava der nede, tror jeg. Faen, det er skummelt der nede, ass. Eller i hvert fall jævlig hostile. Oi, ja, ok. Her er det fiender rundt hvert eneste hjørne. Flaggemus? Å, jeg drept den. Faen. Det kommer bare nye ting. Jeg vet ikke hvordan dette skal gå, jeg, ass. Det her er sånn alt for nytt. Oi, oi, oi. Lenge siden jeg har lært så mye av et spill på en episode, for å si det sånn. De Minecraft-folka er kjappe i updates her, så er det bare jeg som er jævlig treg med å legge ut. Men det føles ikke ut som at jeg er så treg heller, så jeg tror det er bare de Minecraft-folka som tar av helt mye updates her, egentlig. Hva er det her nede, da? Dette kommer til å ende med forresten at jeg må grave meg opp. Jeg kommer ikke til å klare å finne veien min tilbake igjen, tenker jeg. Håper jeg klarer å finne veien opp uansett, da. Så slipper jeg å grave meg rett opp. Men det tviler jeg på. Sånn. Å, emerald, eller? Finn emerald nå. Og hva er den lyden der? Boble-lyd. Emerald, yes! Virker som at det bare er en emerald hver gang, da. Det betyr at de er sjeldne, men de er fortsatt mindre sjeldne enn diamanter, virker det som også. Men de er i hvert fall alltid ved kull og jern, sånn sammen. Det er kult. Åh, jeg hørte det nok, skjønner du. Gå inn og høre dem godt her også, da. Det er jo en ting som er ganske bra. At de ikke klarer å snike seg inn på deg like bra. Nå har jeg et ganske greit gaming headset, så da soundholder jeg mye, vet du. Ok, la oss se hva som er her inne. Tror ikke jeg går inn der med en gang. Jeg kan bare gjøre det like gjerne. Jeg pleier alltid å si at jeg skal ikke gjøre det nå, jeg gjør det senere, men så er det sånn at jeg finner faen ikke veien tilbake igjen noen gang. Så blir det til at jeg bare dropper det. Akkurat som de ravine-greiene, faen meg ikke fått utforska noen av dem ordentlig. Men her var det noe jern, gitt. Og mye grus, noe av de mest plagsomme materialene i hele spillet og sånn. Er det en vei oppå der? Ja, det går bare videre og videre, dette her. Det blir å rote seg bort. Og inn her også, ja. Får lage meg mer fakler, da. Så jeg går videre. Sånn. Men hva faen, hvor er jeg? Det er lok. Ok. Så går det opp der, da. Prøv å komme oss opp der først. Mye merkelige steder der. Det var ikke noe her oppe. Det er like greit, egentlig. Jeg liker ikke å rote meg bort i en sånn bestemt gang, egentlig. Jeg liker å bare gå fremover inn i hula. Hva var det her, da? Ikke noe her, eller? Ok. Men da er det jo greit. Ok, se hva som er... Hva? Er det her? Det er veien tilbake, håper jeg. Jeg skjønner ikke hva som er veien tilbake, eller noen ting, jeg. Ser du alltid fra en annen sånn vinkel enn det du gjorde når du kom inn, ikke sant? Så det er alltid et jævlig å komme seg ut. Særlig hvis du har gravd deg for eksempel rett ned, og så har du liksom dette ned et hull, og så finner du ikke veien opp igjen. Og der er det diamant! Oh my god, det er rik, ass. typisk at jeg kommer til å dø nå, da. Jeg må bare ta ned det her først, og så skal jeg se litt rundt om etter fiender. For jeg vil ikke plutselig bli sprengt ned i lavaen, for da er jeg faen meg doomed. Okay, se opp her først. Jeg tror det er stort rom her, da.
Emerald. Ok, oppi her er det en annen zombie, så det driter vi nå. Ta og hogg ut den der kostbare emeralden min. Det er så mye man kan finne opp til, altså. Hva er det der? Bare jævlig dårlig lys. Ok. La oss gjøre dette mer sikkert. Sånn. Hvem nivå er jeg på nå forresten? Y11, ok. Så du må ganske lavt for å finne diamanter, da. Jeg har som sånn regel at det liksom nivå 15, da er diamanter vanligvis, men det er jo under det også. Ok. Barnesikre naturen. Og det her var en del diamanter også her. Jagge. Fy faen. Hvor mange var det? Det var 6 diamanter, ok. Det blir nok av pickaxe, for å si det sånn. Men jeg skulle finne obsidian. Men nå er det sånn at jeg har ikke lyst til å gjøre for mye, fordi det kan plutselig gå til helvete. Jeg har tross alt finnet en del diamanter nå, så. Jeg vil ikke dø, for å si det sånn. Det er sånne ting som får meg til å rage quit i Minecraft, er å miste diamanter, altså. At en del sånne singleplayer saver som jeg har bare drit i etter å ha mistet diamanter. Så jeg håper ikke det skjer nå. Det virker som at det er mye flere materialer enn det har vært før uansett, så. Fan, den hula her er jo uendelig svær, da. Det blir nok ikke noe full sånn der gjennomgang av den hula her, sånn denne episoden. Vi runner såpass, ja. Det blir en 30 minutter lang episode, folkens, så snart ender det. Men får vi ta litt dristig hopp her, da. Nei, det er zombie der. Ok. Her er gruve og greier. Kult. Gruver er... Er dette den samme gruva som jeg hoppet å komme inn i fra den der andre hula mi, eller? Kan hende. Men den skal jeg garantert ikke utforske nå. Håper ikke han kom bak meg nå. Ok. Så. Hva var det der? Hva faen? Hva er det som lager den lyden? Nå er det altså Enderman, ja. Får bare knerte han der, da. Motherfucker. Nei, han lever enda, han. Hva faen? Hvor er han? Jævla idiot. Ok, hvor er han da, Enderman? Det er helt nøya, dette. Fy faen, hva har jeg gjort nå? Uansett da. Hjemme her inne. Neste episode så får vi ta oss av den der Enderman. Så håper jeg likte episoden her sånn. Og så får vi se når neste episode kommer. Den kommer helt random. Når jeg bestemmer meg for det. Så fikk vi ikke gjort så mye i episoden her sånn da. Men forhåpentligvis så får vi gjort mer neste episode. Og så takker jeg for at dere har sett på, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra.